Ja, takk til fagrådet som har invitert meg for å si litt ifra brukerens ståsted hva som er rett og urett, eller hvor skal vi bevege oss hen. Jeg tror allikevel først som gammel narkoman, eller hva jeg skal kalle meg selv, og sitter bak i salen og hørt på alt som blir sagt i dag, så er det nesten surrealistisk i forhold til hvor jeg var en selv for 6-7 år siden. Vi har bevegt oss ganske langt på ganske kort tid på hva rusmisbruk egentlig er for noe, og hva er det egentlig dreier seg om. Det er ikke så veldig mange år siden vi var en gruppe som ble betraktet mer eller mindre som spedalske, og vi ble sett på som dårlige mennesker. Vi som hadde et rusproblem, vi hadde valgt et liv som alle hadde rett til å fordømme så sterkt de bare måtte ønske. Og det var faktisk det de fleste gjorde, både fagfolk og politikere. Så, jeg tror ikke det kunnskap som er problemet eller mangelen. Problemet er at det blir ikke brukt til det beste for oss. Vi har nå i snart 3,5 år hatt pasientrettigheter, og det er jo for så grunn til at vi samler her i dag. For med rettigheter så kommer det en del krav, det kommer en del krav til hjelpeapparatet, som ikke lenger er overlatt til tilfellighetene og ren idealisme. Men, negativt som jeg pleier å være, jeg må dessverre konstatere at det viktigste med hele rusreformen, det er at vi er mye mer bevisst enn før på den systematiske mangelen på rettigheter vi egentlig har. For de av oss, om jeg skal si det sånn, som fortsatt er til viss grad i stand til å se helheten, så er det fortsatt de samme tingene som svikter før, som svikter i dag. Via diverse tilsyn og via diverse rapporter så ser vi dette tydeligere og tydeligere. Nå er det jo slik at når jeg skal holde et foredrag, så sitter jeg kvelden før og lager et manus. Det gjorde jeg i går kveld også. Men jeg liker veldig dårlig å være en av de siste på talerstolen, for alle gode penger mine er jo borte. Det har Sverre Nesvåg og Lars Hansen stort sett tatt. Men allikevel så må jeg, dere må høre det med min røst allikevel. Jeg vil oppsummere litt om hva helsetilsynet har avdekket. For vi ser jo da at det er kun 4, som sagt, av disse virksomhetene, av de 22, som slapp unna uten avvik. Nå har det seg slik at før dette tilsynet så var vi innkalt til møte med helsetilsynet, der de ville vite fra vår ståsted hva er det de skulle se etter. Det som er blitt avdekket er at mange steder mangler fagkompetanse for å utøve tverrfaglig behandling. Det er en rekke steder som ikke driver med forsvarlig behandling. Og det slurves med behandlingsplaner, med journalføring, med oppbevaring av pasientopplysninger, og så videre, og så videre. Og som det er sagt mye om, en klar lov om rett til vurdering innen 30 dager, det blir ikke sikret en tverrfaglig vurdering. Alt for ofte, i den grad det blir vurdert, så er det medisinske aspekter som blir vurdert. Og kanskje det verste av det hele med det, er at det er ikke noe system som sørger for at ledelsen blir oppmerksom på at ikke vi overholder fristen, og derfor så skjer det heller ingenting for å forbedre systemet. Nå har det jo sagt at dette gjelder jo de fleste pasientgrupper faktisk, men jeg tror ikke det er så veldig mange pasienter i dette landet der konsekvensene er så store som det er for oss. Nå skulle jeg gjerne ha snakket veldig mye mer om rapporten, men både fordi poenget er borte og fordi tiden er liten, så hopper jeg over det. Men allikevel, jeg vil si at jeg satt senest i går og finleste på denne rapporten, og mye av det er i grunn bare bagateller for vår ståsted. Det er at det slurves med journalskriving, det er ikke det som får oss utgjør på kjøret, altså, bare for sagt det. Jeg satt litt på spissen, jeg er klar over det, men det er igjen dette med å tenke helhetlig. Det vi sa til helsetilsynet at vi gjerne ville de skulle se på, akkurat det er det vi har fått svar på. Vi var bekymrende for manglende bruk av IP, individuell plan, dette har vi fått bekreftet. Vi var bekymret for manglende emne til samarbeid med kommuner, dette er blitt bekreftet. Vi var bekymret for spesialisthelsetjenesten evne til å se helheten, og dessverre så er det ganske så tydelig at det kan vi fortsatt ikke. Og for meg som brukerrepresentant, og som tidligere bruker, så vil det alltid være det viktigste for meg å se om den enkelte har en reell mulighet i behandling til å få et tilnærmet rusfritt liv, og fungerer tjenestene på en sånn måte at det er til hjelp og ikke til hinder. Og hva må så til, må jeg si det? Hvis vi helt tatt skal ha en sjans, så må det i alle fall være veldig klart at den tiden vi er i behandling i institusjon, det er bare en liten bit av det.
Å få bukt med rusen, det er det minste problemet vi har. Å bli rusfri er så enkelt. Ja, alt er relativt, men... Poenget er at hvis vi skal starte et nytt liv, så er det så mye mer som må til. Vi har all den gjelden vi har pådratt oss, vi har nettverket vi mangler, vi har tenner som vi mangler, de fleste av oss, det hjemmet vi ikke har. Og det er det som er de avgjørende faktorene for hvorvidt vi klarer å forbli rusfri. Så, overraskende nok, så mener jo jeg som Rio-representant at det viktigste fremover er individuell plan. Nå var det sikkert ingen som ble sjokkert over at de sier det, vi har tross alt en sjef som heter IP Jon. Men, det vi må jobbe for å få til er retningslinjer, så pålegger de aktuelle instansene å gå inn for et mer aktivt samarbeid på de premissene som individuell plan legger opp til. Og her ligger nøkkelen til samarbeid. Her ligger nøkkelen til å tvinge de ulike tjenestene til samarbeid med hverandre. Og egentlig så har jeg ofte lurt litt på hvorfor i all verden er individuell plan frivillig. Dette er et verktøy vi har alt å vinne på, og ingenting å tape på. Og vi sier ja til behandling, hvorfor kan vi ikke da si ja vel, vi tar med oss individuell plan i samme slenge? Sånn som det fungerer i dag, og det har også blitt avdekket, så skylder stat og kommune på hverandre. Og begge mener at den andre burde gjort jobben. Så lite har de faktisk skjønt. Så derfor, fjern reglene som sier det frivillig. Vi sier ja til hjelp, så derfor så sier vi også ja til individuell plan. Så enkelt burde det være. Jeg har også sittet og lest på det som Hans Sverre Nesvåg snakket om i sin evaluering. Og det er jo hyggelig å høre at Sverre Nesvåg stort sett sier det samme som meg. Selv om jeg kunne gjerne tenkt meg å snakke det selv, men det var jo han før meg, så... Men det er jo klart det som er verdt å merke seg, selv om det er noe å se noe relativt på den ventetiden, men uansett så har den økt over hele landet. Og jeg er veldig enig i det at 10 år, det handler ikke om klokka, men det handler om handling. Og det er klart for min del som stod i kø i 1,5 år, hvis noen hadde sagt til meg at du skal få hjelp etter 3 måneder, så ville jo det vært halleluja for meg. Men det er jo ikke sikkert sånn i dag. For det handler jo faktisk om å leve eller ikke å leve for veldig mange. Det er en annen rapport også, som jeg synes egentlig vi burde ha snakket mye mer om i dag, som ikke er blitt nevnt, og det er den som heter Det gode liv med LAR, som Rea-piloten, er det vel som har tatt initiativ til den. Det står veldig mye der, det står for veldig mye som går an å lese, på veldig mange forskjellige måter. Det er klart når det står at 88% av de som har svart har en økt livskvalitet, men 78% sliter med depresjon. Da kan jeg tolke det som jeg vil. Men jeg har i hvert fall valgt å tolke det dit hen at det er helt tydelig at det er mange som ikke får det de har krav på. Men, som en kollega av meg sa, den dårligste dagen i dag er 1000 ganger bedre enn den beste når vi er på kjøret. Og det må jeg vel si meg enig i. Vi har en kommende opptrappingsplan, som vi i Rio selvfølgelig har store forhåpninger til. Men som den vi er, så har vi jo ikke så veldig store optimisme i forhold til den opptrappingsplanen. Det har vi litt mer erfaring å gjøre, at det viser seg ofte å være mye mer prat enn handling. Men vi har noe lov til at vi er her nå. Jeg står her nå, så jeg kan jo si litt om hva vi håper kommer. Vi håper at det kommer mer mulighet for å øke behandlingskapasiteten. Selv om direktoratet sier til Rikstrygdeverket at det ikke er nødvendig å gå i utlandet, for vi har nok behandlinger i landet, så må det være et eller annet plass til svikte når det er opp til et års ventetid her og der. Vi trenger mer avrusning. Vi trenger en gjennomgående forståelse for at det står om liv når du er en aktiv misbruker. Det er stort sett akutt når du driver med sprøyte. Vi trenger forståelse for at alle må jobbe sammen forpliktende gjennom individuell plan. Vi vil ha et lovverk som forplikter innhold og gjennomføring av individuell plan. Og det viktigste kanskje, kommunen må pålegges å drive med rehabilitering.
Så lenge vi må konkurrere med gatelys og oppvarmet basseng, så taper vi. Basta. Og som en siste setning for meg, i og med at tida flyr så fort. Dere får ikke til noen ting uten at dere tenker helhetlig. Uten helhetlig tanke kan dere la være å tenke. Takk for meg.